Til sider så kan jeg føle meg veldig uren. Jeg kan føle meg veldig sånn, når jeg står og dusjer så blir jeg aldri ren. Jeg blir aldri helt ren. Jeg er alltid møkkete. Dette er jo ruststressen som jeg brukte i starten i rusttiden egentlig. Den var det hele skjedde egentlig. Så den leverte jeg jo inn til politiet. Jeg fikk den jo tilbake. Så jeg har egentlig bare tatt vare på den. Jeg vet egentlig ikke helt hvorfor. Men det er jo fortsatt russedressen da. Det er den jeg brukte. Det er jo den jeg skal vise til barna mine når de kanskje er russ da, hvis det fortsatt er russetid. Så nei, jeg har bare tatt vare på den. Jeg har jo brukt tid og penger på den og pyntet den og men det er rart å tenke på at det er akkurat det jeg hadde på meg. Akkurat denne her. Det er veldig merkelig å tenke på, egentlig. Vi skulle jo på Tryva natt til 1. mai. Jeg drakk ikke den kvelden. Jeg skulle på jobb dagen etterpå, så jeg tok bare to øl for å ha smaken på det. Klokka ble vel rundt 11 når jeg skulle begynne å dra hjem. Da sa jeg fra til venninna mi at jeg skulle gå og ringe de som skulle hente meg. Så jeg gikk opp da på en sånn trappetribune som er på Tryvann, da, en steintrapp, og satt meg øverst der da. For der var det liksom litt stille, det var ikke så mye folk da, så jeg kunne ringe. Og da kjente jeg to hender som tok meg rundt halsen. Jeg fikk litt panikk i starten, jeg prøvde å slå og komme meg unna. Men det klarte jeg ikke, for det var plutselig tre folk der. Som jeg ikke visste hvem var, jeg hadde ikke peiling. Det eneste jeg så var at de hadde russedresser på seg. Når jeg ble kledd av, så var det to som holdt meg fast. Og det var en som begynte å ta på meg. Han befølte hele kroppen min. Jeg prøvde å sparke, men da ble jeg tatt enda hardere rundt halsen, så jeg ikke fikk puste. Så jeg skjønte jo egentlig det at jeg burde kanskje ikke gjøre noe. Det er kanskje det beste for meg. Jeg ville jo, akkurat i hodet da, så trodde jeg at jeg skulle dø. Han ene da begynte å rett og slett fingre meg. Og holde på med det. Mens han andre stappa rett og slett pikken sin i kjeften min. Så jeg måtte suge han, rett og slett. Jeg bare lå der egentlig, og bare tenkte at det her er over snart. Det er ferdig. Og jeg vil hjem, tenkte jeg bare. De holdt vel på sånn en times tid før det ble slutt da. De bytta på å fingre meg og ha pikken sin i munnen min da. Det bytta de på å holde fast og gjøre det de skulle. Voldtekten har forandret meg, det har det. Det er jo en bit av meg som alltid kommer til å være der. Det er en del av meg. Men jeg har også mistet en bit, det har jeg. Jeg har mistet en del av livet mitt som jeg heller aldri kommer til å få tilbake. Noen ganger så blir det veldig mye oppi hodet mitt, og veldig tungt og veldig vondt inni hodet mitt. Og da er det mye lettere å ha det fysisk vondt enn psykisk vondt. Derfor driver jeg med selvskading. Fordi da klarer jeg, når jeg har fysisk vondt, så klarer jeg å overdøye det psykiske. Da slipper jeg å tenke på det, for da blir det psykiske borte. Nei, vi gledet oss veldig til rusttiden. Vi jobbet for det, hva da, i kanskje tre år? To år? To. Ja. Og ja, det var jo mye tid og energi vi brukte på det. Jeg har ikke vært her siden. Det er veldig merkelig å være her. Nå står vi egentlig akkurat på punktet. Var det akkurat her? Nei, da ja.
Men det var jo gjære der. Gjære gikk sånn. Så det var her, for jeg gikk i bussgate. Faen. My dear. Det er mye sterkere enn du er, vet du. Tenk deg så langt du har kommet siden du var her. Det er ikke alle som hadde klart det. Nei. Det er det ikke. Saken ble henlagt etter 6 måneder. De ble aldri tatt. Så jeg vet ikke hvor de er. Og det bekymrer meg for hver dag. Jeg har jo selvfølgelig ting som kanskje kommer til å være her for alltid, eller som kanskje tar et år til å jobbe med, da. Men ganske langt har jeg kommet, det har jeg. Hva føler du om det? Jeg er veldig stolt av meg selv. Det kan jeg faktisk sitte og si, at jeg er veldig stolt av meg selv. Det er jeg.